Sist jeg sto på scenen under et spellemannsshow var, og det ganske mange år siden, som gitarist I Simon. Og jeg må si det en stor ære å få lov til å dele ut nettopp denne prisen, for hva visste vel jeg da om at jeg skulle ende opp som sangsolist og tenor I den norske opera? Kjærligheten til musikken for meg helt uavhengig av sjangere. Og det som binder oss sammen I dag jo ønske om å formidle, altså gleden over musikken. Og dette avspeiler seg I kveldens nominerte, og de De nominerte I kategorien klassisk Christian Ihle Hadland for The Lark. Garia Veskam for David Monrad Johansen, Chamber Music. Åshild Breie Nyhus, Ingfrid Breie Nyhus for Halvorsen Kvandal Nyhus. Trondheim-solistene for Reflections. Vilde Frang for Britain and Corn Gold, Violin Concertos. Og vinneren Trondheim-solistene! Kammerorkestret har vært Grammy-nominert hele 10 ganger. Nå tar de hjem sin tredje spellemann for plateutgivelsen Reflections. Du verden. Jeg har hatt privilegiet av å være leder av Trondheimslistene, den fantastiske gjengen av musikere, I 15 år. Så jeg vil takke alle de. Det en hel skare etter hvert. Jeg vil takke min gode kollega, venn og etter hvert arvtager fra høsten av, Geir Inge Lotsberg, som også har lagt mye av sitt hjerte og sjel I orkestret. Samarbeidet med Morten Lindberg og 2L har vært helt fantastisk. Han genial produsent. Håper han får pris senere I kveld. Det har resultert I 10 Grammy-nominasjoner og nå vår tredje spelmannspris. Fantastisk. Som jeg takker Hilde, Dagny og Emma som har delt meg med Trondheimslisten I 15 år. De har vel kanskje sett meg I 5. Og så vil jeg takke alle som dedikert til musikk, til kunst og musikk, og som gjør den planeten her til et bedre og meningsfylt sted å være. Hovedsamarbeidspartnere, NTNU, Sparebank 1 SMN og Statoil. Tusen takk.